Først og fremst vil jeg bare fortelle dere ironien i denne videoen her, og det var at jeg skulle skrive ned et par punkter som jeg skulle komme på mens jeg satt her og snakket med dere. Og så skrudde jeg på litt musikk, for jeg tenkte ja, sånn, jeg jobber jo bedre med musikk. Ikke alltid, nei, for jeg ble stående og danse og synge i sånn 30 minutter før jeg klarte å sette meg ned og skrive punkter til denne videoen her. Til en ny video. I dag tenker jeg at vi skal gjøre en litt annerledes video, og det er rett og slett at jeg har lyst til å begynne å snakke litt med ADHD, og litt, ja. Er det noe jeg har villet snakke om i veldig lang tid, så er det ADHD, og jeg har fått spørsmål om det mange ganger, og jeg har sagt ja, jeg skal lage video snart. Når jeg spurte det på Instagram om jeg skal gjøre det eller ikke, så er det bare ja, og det er liksom masse engasjement rundt dette her da. Og hver gang jeg har tenkt på å lage den videoen her, så har jeg tenkt at det er jo veldig enkelt. Jeg har jo ADHD selv, så liksom bare så vanskelig. Men det er jo veldig sånn da med ADHD at når man skal sette seg ned, eller liksom man kommer på en idé, så blir man sykt stor ekstase, og man har lyst til å bare gjøre det med en gang, og det er superspontant, og tenker at det her kommer til å gå så bra. Men så er det også sånn da, at bare med litt motstand, hvertfall for meg, det er jo veldig individuelt hvordan folk med ADHD takler ting og så videre, men jeg blir veldig fort sur og irritabel hvis jeg får litt motstand. Men så blir jeg veldig glad igjen da, håper ikke jeg skremmer bort alle guttene. Og så sier jeg til meg selv at jeg fikser det senere. Og når jeg har satt meg ned for å prøve å skrive ned et lite manus, eller hvis jeg har satt meg ned spontant foran et kamera, så har jeg blitt veldig sånn, oi, dette her var mye verre enn jeg trodde. Jeg har på en måte ikke visst hvordan jeg skal formulere meg, jeg vet ikke hvordan jeg skal bygge opp videoen. Hva er liksom målet med videoen? Vil folk forstå? Burde jeg lage en seriøs video og fortelle hvordan det var for meg? Vil jeg fortelle at det er kjempefint, og vil jeg liksom sette barn i en situasjon hvor de heller tenker at de er kule og tøffe enn at de er et offer? For å være helt ærlig, jeg har null clue nå heller. Men som jeg kommer til å fortelle litt mer om senere i videoen, så kommer en ting etter det andre. Når jeg først begynner å prate om en ting, så kommer jeg på en, og så kan jeg si det. Så jeg kan hende at denne videoen her blir veldig rotete, men det er sånn det fungerer for meg, og det er sånn jeg klarer å fortelle og beskrive det på best mulig måte. Så hvis det er noe dere ikke forstår, så skriv det i kommentarfeltet, så skal jeg prøve å oppklare det litt bedre. Men apropos sånn med barna og ADHD og sånn, så husker jeg at ADHD var veldig, veldig frustrerende for meg som barn. I hvert fall når jeg gikk på barneskolen, ble litt bedre på ungdomsskolen, men i hvert fall på barneskolen, for da var det veldig sånn, jeg husker at det var jeg, og så var det en til gutt. Det var vi to, vi hadde ADHD. Og jeg husker at alle syntes at han var så slitsom, fordi at som regel når du er gutt, så som barn da, gutt, ADHD-gutt med barn, akkurat. Hvis et guttebarn har ADHD, så er som regel gutter mer aggressiv, altså hyperaktivitet, og mens jenter har litt mer den konsentrasjonen. For meg så er det begge deler. Men jeg husker i hvert fall at folk syntes at han var veldig slitsom, og jeg var livredd for å bli satt i den boksen selv. Men allikevel så var begrepet ADHD veldig fjernt for meg, og jeg visste ikke helt hva det var. Det eneste jeg visste var at det gjorde meg hyper, og at jeg visste med meg selv at jeg var veldig urolig, og jeg tullet mye og så videre, men jeg tenkte ikke at det er på grunn av at jeg har ADHD. I hvert fall ikke på barneskolen. Altså, konsentrasjonen min hadde jeg jo alltid slitt med, og jeg fant ingen sammenheng med ADHD-en da. Det er sånn, åja, ok, så hvis jeg går på medisiner, så blir det mye bedre, og så synes vennene mine ikke er så slitsom lenger. Altså, jeg så ikke den der sammenhengen mellom ting da. Jeg husker i hvert fall at store deler av min barndom var helt fantastisk. Jeg var klassens klovn, og jeg fikk alltid vennene mine til å le. Og jeg vet at hvis vennene mine skulle ha beskrevet meg, så hadde de sagt at jeg hadde vært liksom tidenes hyperklump da. Det er ikke et ord engang, men ord. Ja, jeg lagde alltid mye liv, og jeg fikk vennene mine til å le. Det var liksom det. Og når jeg gikk på barneskolen for sånn 12 år siden, så var ikke ADHD så utbredt, altså på papir da, ish. Det var ikke så mange som dro til psykolog eller BUP eller hvor faen du tester deg for å sjekke om du har ADHD. Nå som det har kommet så mye mer opp og frem, så er det jo sånn at alle sjekker jo hele tiden om folk har ADHD, og du har det, og du har det, og du. Så det kan hende at 5 av 10 i min klasse hadde ADHD, men det var bare 2 av oss som var testet. Og med tanke på at det ikke var så utbredt, eller det var ikke snakket så mye om da, så var det få lærere som hadde lest seg opp, og liksom, de visste hva det var, men de hadde ikke sett i praksis, typ. Og med tanke på de ikke hadde lest seg opp, så fikk jeg veldig dårlig oppfølging, noe jeg kan se tilbake på karakterkortet mitt nå og se det synlige resultater av at jeg ikke ble oppfylt ordentlig. Og det er veldig, veldig kjipt. Jeg husker etter hvert at når ADHD ble mer snakket om, og det her var vel på ungdomsskolen, så ble det snakket mer om, og folk fikk litt mer forståelse for hva det var, og jeg tenkte sånn, yes, nå kan jeg bruke ADHD som, jeg kan få privilegier, jeg kan gjøre ditt, og jeg kan gjøre datt, og jeg kan få alt, og jeg kan få bedre sitteplasser, og lalalala, men uansett hvor mange lærere jeg spurte om jeg kunne sitte på gangen, gjøre en prøve, eller på et eget rom, eller om jeg kunne høre på musikk, fordi jeg trengte å stenge ute skrivelyden til venninna mi som satt ved siden av meg, bare det satt meg ut av fokus, jeg fikk nada. Jeg husker jeg ble fulgt på do av lærere, fordi at jeg bare suset i gangene når jeg først skulle på do. Jeg gikk på do som regel, og kom tilbake, og så var det noe som skjedde i vinduet, da gikk jeg, ikke sant,
Jeg gikk ikke rett tilbake i klasserommet. Og jeg husker en gang så var jeg så nervøs. Jeg tror jeg hadde en dårlig dag eller noe sånt. Så var jeg så nervøs. Jeg klarte ikke å gå på do, men jeg satt inne i den dobåsen. Tror du faen ikke læreren prøvde å komme seg inn? Og jeg husker... Vi kalte henne for... det kan jeg ikke si, for det... Men jeg husker i hvert fall at hvis jeg ikke fikk... alenerom, eller hvis jeg ikke fikk privilegier, det høres helt teit ut når jeg sier det på den måten. Jeg visste ikke helt hva det var, så det eneste jeg klarte å prestere å si var at jeg har ADHD, jeg trenger dette. Men det hjalp jo ikke en dritt. Men det som jeg lærte i ettertid er at ADHD er fantastisk. Jeg synes i hvert fall at ADHD er helt suverent, i hvert fall for meg som jobber med YouTube. Det er faktisk flere studier som tilsier det at har du ADHD, så er du en mye mer du har en mye mer kreativ hjerne. Og det er forsket på det at vi har også større sannsynlighet for å finne frem til problemstillinger fortere. Og vi har mange mer ideer, og vi er flinke, vi er løsningsorienterte, og så videre og så videre. Men om sånn skal sies da, så var det også studiet på det at når man har ADHD, så er det ikke alt man kommer frem til riktig svar. Men man er i hvert fall der, og man er på, man skal, og man skjønner hva jeg mener. Og det er det jeg elsker med ADHD. Så Niga Higa, eller Naija Haija, eller hva faen man kaller han, som han sier er at mennesker med ADHD er veldig kreative. Man kan få et ord, eller man kan få en gjenstand, som for eksempel en sauna her, og så kan man lage en historie eller en handling. Som for eksempel på 10 sekunder så kan jeg tenke meg frem til at denne sauna her, den er jo kjempesøt. Men synes jeg at den er søt fordi den er myk, og at mennesker automatisk synes at ting er veldig søtere når de er myke? Eller er det fordi at det er en sau, og at vi synes at sauer er veldig søte? Er det, hvorfor blir bamser, hvorfor er det dyr? Hvorfor er bamser dyr? Hvorfor kunne det ikke vært en katt? Åh, katter er veldig søte forresten. Jeg har jo hatt kjempemange katter. En ting som hadde vært syk gøy hadde vært å sette en katt gå på to bein, i stedet for ikke sånn at den går på fire bein. Hvis den hadde gått på to bein, det hadde vært sinnssykt kul. Eller ingen hale. Men halen er jo deres balansepunkt. Som vil si at da hadde jo ikke den bamsen... da hadde jo ikke den katten klart å gå. Det hadde vært veldig rart. Og det hadde vært som at menneskers tå ikke hadde vært til stede. Og det også hadde vært rart. For det første så hadde de jo... da hadde jo ikke mennesker klart å gå. Og for det andre så hadde det jo sett veldig rart ut, men synes vi at det ser rart ut fordi at vi er vant til at det skal være en tå der? Eller ser det rart ut fordi at man går litt rart? Fordi kanskje proporsjonene er sånn der, dette er feil, der mangler en tå. Jeg er litt usikker. Poenget er i hvert fall at jeg er veldig takknemlig for at jeg har ADHD, fordi at med ADHD uansett om jeg sitter og skriver dette her, eller om jeg sitter og tenker på det nå, så er det en ting som jeg har klart å tenke frem til selv på jævlig kort tid, og det er fordi at jeg er sinnssykt kreativ. Og nå sier jeg ikke det at folk uten ADHD ikke er kreative, det er ikke det jeg mener. Men du er som regel mer kreativ med en ADHD-disk i brain. Ja, da fant jeg på et nytt ord. Jeg vet det at ADHD kan være sinnssykt vanskelig, spesielt hvis du er ung og går på skolen og så videre. Jeg selv gikk jo på medisiner i et par år, men så slutta jeg, ja, etter 2-3 år eller noe sånt, men fordi jeg fikk så sykt hjertebank, og jeg fikk tics, jeg satt sånn her. Jeg følte at jeg alltid måtte åpne øynene mine sånn, hele tiden, og med munnen sånn her, og jeg husker at jeg ble litt sånn småmobba for det og sånn, så det var ikke derfor jeg slutta det, jeg ble mye eldre enn jeg før jeg slutta med det. Mye eldre, jeg ble, ja, 2 år eldre. Jeg husker ikke hvor gammel jeg var. Men en ting som de sier er jo det at alt blir så mye bedre når man blir eldre, og det er sant. Man må prøve å ikke glemme de godene man får av ADHD, sånn som for eksempel med meg, så er jeg... Når jeg har blitt eldre nå, så har jeg blitt mer slapp. Det kan godt hende at jeg har noe med kostholdet mitt å gjøre. Men i hvert fall så vet jeg at hvertfall 3 ganger om dagen så blir jeg supergira. Jeg har på masse musikk, og jeg danser, og jeg plutselig rydder hele huset. Får folk til å le, sier kjempe mye teit, har energinivå her oppe, snakker høyt, dritgøy, lager masse videoer. Altså selv om jeg vimser mye, mister nøkler, glemmer navnet ditt fordi jeg er for fokusert på mitt eget... promper i byen så folk hører meg fordi jeg er i min egen verden og tenker ikke over at jeg går ute. Selv om jeg har fjernkontrollen i kjøleskapet fordi jeg var fjern dagen før og la den der i stedet for på nattbordet mitt. Selv om det skjer, så gjør det ingenting. Det er den jeg er, og jeg er veldig fornøyd med den jeg er, og det gjør ingenting. Det gjør hverdagen min superspennende. Hvor er fjernkontrollen i dag, montro? Blir litt sånn. Men jeg er i hvert fall supertakknemlig nå i eldre alder om at jeg har ADHD, og jeg bruker heller de godene man får av det, i stedet for å fokusere på det negative. Om jeg er nødt til å gå og løpe en runde rundt huset her, før jeg kan sette meg ned og skrive mer, så gjør jeg det. Det er sånn jeg har lært meg å håndtere mine vansker, og det er helt greit. Det eneste tipset jeg har til dere unge som er usikre på dere selv fordi at dere har ADHD, vær så snill og prøv å ikke bruke det som en unnskyldning. Du vet selv at ikke du er lat, og så videre. Og hvis man tenker at ja, jeg kan jo gjøre det, og ja, men jeg kommer kanskje ikke til å få så mye kjeft fordi de vet at jeg har ADHD, og ja, jeg kan bruke det som en unnskyldning. Fair enough!
Men ved sånn tankegang da, så blir det veldig ofte sånn at man klarer ikke å kjenne seg selv så godt. Da er det vanskeligere å utvikle seg selv som person, og det er veldig feigt. Ja, jeg har sagt sinnssykt mye dumme ting til vennene mine. Jeg har mistet venner fordi jeg har sagt eller gjort noe teit. Og jeg kan ikke komme og si til den venninne min at sorry med ADHD, jeg tenkte meg om, ok, da er det greit. Det er jo ikke helt sånn det fungerer. Kanskje konsekvensene på ting kan bli mindre, men du selv sitter inne i deg selv og vet at oi, jeg var jo fullstendig klar over det jeg gjorde. Fordi det blir jo veldig fort sånn med ADHD at man tenker ikke over ting som regel før man gjør det. Plutselig så har man gjort det, og så bare fuck. Hvorfor kunne jeg satt meg ned 10 sekunder og tenkt over hva jeg gjorde før jeg gjorde dette her? Det var veldig dumt. Jeg er fremdeles på det stadiet, og som de sier så er det færre voksne enn ADHD med barn, og man pleier som regel å vokse av seg. Jeg har ikke vokst av meg, og det er jeg glad for. Det eneste for meg som er negativt med ADHD nå er det at jeg har et humør. Altså, jeg har så store humørsvingninger til tider. Jeg blir veldig fort lei meg, og jeg blir veldig fort sint, og jeg blir veldig fort glad, og jeg blir veldig fort sur, og jeg blir veldig, altså, jeg blir veldig fort ting. Altså, jeg har et sånt humør, men jeg vil heller ha et sånt humør og være litt slitsom enn bare være sånn her hele tiden. Aldri være glad, aldri være sint, eller ikke ha følelser i det hele tatt. Og det var sånn medisinen gjorde meg da, som regel. Jeg kan være 100% ærlig nå og si at jeg vil heller ha 10 venner med ADHD enn 10 venner uten. Og nå sier jeg ikke det at alle de som ikke har ADHD er superkjedelige. Jo, det er det jeg sier. Men jeg tror at jeg tenker sånn fordi at jeg har ADHD selv, og dermed ønsker å ha venner rundt meg som er mer på, mer spennende, at det skjer litt mer rundt dem, fordi jeg er avhengig av at det skjer ting hele tiden. Så derfor så søker jeg også de som er veldig sånn på meg, og så videre, og så videre. Nå har det sånn at jeg flyttet inn et kollektiv med 4 stykker som er helt sånn. Eller Markus er litt, og det er litt deilig også, egentlig. I hvert fall hvis du skal bo med dem. Det var litt kjipt hvis det hadde vært 5 ADHD-folk som hadde bodd der og bare omrasert hele rommet. Neida. Men det var en litt annerledes video, dere. Jeg håper at det ikke ble for klossete, og jeg vet at når jeg sitter og redigerer det her, at det er så sinnssykt mye mer jeg har lyst til å si, fordi ADHD er så utrolig stort, og jeg har hatt det i så mange år, og jeg vet så mye om det, men når jeg skal sette meg ned og på en måte skrive om det, så bare glemmer jeg alt. Men jeg vet at det er veldig mye mer, så kanskje jeg skal lage flere videoer, kanskje jeg skal lage scenarier, for eksempel. Så gjerne skriv i kommentarfeltet om det er noe annerledes dere ønsker om jeg skal lage scenarier, eller om jeg skal fortelle om ting jeg har gjort, hva ADHD-en har fått meg til å gjøre, eller 10 ting som er typisk meg i en hverdag med ADHD, eller whatever. Skriv det ned i kommentarfeltene. Jeg gjør alt. Jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, skriv en tommel opp. Snakkes vi igjen i neste video. Hejdå! Energi!